Mitt navn er Mathias Damsgaard Rudson. Jeg har jobbet som reporter igjen på TV i snart 4 år og har lagd saker om alt fra utviklingshemmede med boligproblemer til bytting av julegaver. I denne serien vil jeg derimot gjøre noe helt nytt og mer fartsfylt. En interesse jeg virkelig brenner for er å besøke alle slags mulige attraksjoner. Jeg skal derfor etter nøye research dra rundt omkring i Norge og besøke et knippe attraksjoner jeg skal vurdere. Til slutt skal jeg bedømme om de med rette kan kalles imponerende attraksjoner. Imponerende attraksjoner er atter en gang tilbake på lufta, og denne gangen har vi tatt turen til et historisk vintersportssted like nord for Oslo, nemlig Hemsedal. Men vi skal ikke gå på ski, vi skal prøve noe som er atskillig mer krevende, både fysisk og psykisk. Vi skal på isklatring. Og den som skal sørge for at jeg ikke styrter til min visse død i dag, det er den mannen som står her, innehaver av Hemsedal Fjellsport, Rune. Hei, Mathias. Hei, Rune. Ja. Velkommen til Hemsedal. Jo, takk. Er du klar for å klatre, prøve isklatring? Ja, i hvert fall ikke vært uklar før i dag. Ja, men så bra. Ja, så vi skal gå bare rett opp bak her, og okay. Så skal vi klatre der. Ok. Hemsedal ligger øverst i Hallingdalen, og kjøretiden fra Oslo er på rundt 3 timer. Hemsedal Fjellsport har holdt på i 10 år, og har lang erfaring med klatring, guiding, aktiviteter og kurs med utgangspunkt i Hemsedal. I dag har jeg fått med meg eier og daglig leder, Rune Abrahamsen, til å instruere meg i isklatring. Veggen ser helt ut. Det jeg ikke helt forventet meg, var at den tyngste jobben var ikke selve isklatringen, men å komme seg opp dit hvor vi skulle klatre. Jeg føler liksom at det der var nok klatring for i dag. Det er nå den ordentlige klatringen begynner. Ja, det er dessverre nå den ordentlige klatringen begynner. Ja, og vi skal ha en god pause først. Ja, det skal vi jo. Har det fint noen navn, det fjellet her? Det heter, har faktisk et veldig artig navn, for det heter Kvensmigene. Ja, vet mig, det betyr jo piss. Yes, ja, Det er det det gjør. Ja. Så det, ser du, isen er litt sånn gul. Ja. Så det ser ut som noen har kven, er liksom navnet her, og så mige, for det er litt sånn gul is. Hvordan synes det ser ut? Tror du vi får til det her? Nei, altså, jeg skal i hvert fall prøve. Men altså, det er klart, jeg blir jo veldig stolt av meg selv hvis jeg klarer å komme alt over 2 meter over bakken, så det er jo... Ja, men 2 meter, det skal vi klare. Ja, ja, det er jo... Men hvordan var det å komme seg hit da? Det var helt kort sagt. Riktig utstyr er viktig når man skal isklatre. Naturens pedikyr. Jeg ble utstyrt med både pigger på skoene, klatresele, ishakker og hjelm. Etter å ha fått på meg riktig klatreutstyr, er det på tide med en innføring i hvordan jeg skal klare å komme meg oppover veggen. Det er viktig å bli sikret godt med tau, og jeg må bruke en isøks for å få ordentlig tak i isen. Rett før jeg skal starte å klatre, setter nervene inn. Nei, jeg har det ikke bra, det har jeg ikke. Hemsedal Fjellsport tilbyr isklatring på alle mulige nivåer. Det er ikke opp i det hele tatt, vet du det? I dag har vi tatt turen til en av de enkleste veggene siden jeg er nybegynner, men de har også større og mer utfordrende vegger til dem som ønsker det. Men det er jo liksom ikke noe sånn der. Du får liksom ikke langt nok inn til at du får tak. Nei, du må ha ordentlig kraft. Så da. Ja, det var jo... Finn der det er god is. Hæ? Ja, men finne der det er god is, ikke der det er sånn blanding av is og snø. Finne det. Nei. Ja, ja. Jeg føler liksom at beina de går for det meste av seg selv. Ja, ja, så bra. Men da har du de 2 meterne som var målet, det har du klart allerede. Isklatringssesongen varer fra desember til mars. Litt kraft på beina, så de står inne i isen. Står litt sånn rett inn, sparker de med kuppen. Rett inn. Vanskelig. Jeg skal. Ja. Og nå holder du på å smelte. Nei, smelte gjør det ikke før om et par måneder. Nydelig. Prisen for en dag med klatring er 850 kroner per person. Nå begynner jeg å slite.
Oi, der pillet han der datt den av. Nå skal vi se om vi klarer å fikse. Nei, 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 ikke slipp meg! Nei, nei. Jeg må bare opp til deg. Ja, men du må ikke løsne. Jeg er i hvert fall glad for at jeg klarte å komme så langt. Det er jo ikke noe å få tak i her. Og slå hardt. Sånn ja, bruk litt kraft der. Jeg slår ikke hardt nok, vet du. Det er det. Nei, du må ikke være forsiktig her. Du må bare bruke all kraft. Bare slå, bli sint. Slå hardt. Nei, den isen er ikke på, ikke på min side i dag. Jeg tror du klarer litt til. Nei. Nei, nå er jeg egentlig ganske fornøyd. Det var vanskelig. Det var veldig uvant det der at du bare måtte hogge til og liksom stole på at du klarte å få tak i et sted hvor det gikk av noe. På en måte få såpass fest at du kom igjen for det. Er du helt sikker på at ikke du vil mer? Ja, jeg tror beina mine glitter på fælt. Ja. Da tar du bare, og så skal du henge i selen. Bare se om du klarer å lene deg bak, så du henger i selen. Slipp øks, ta ut øksene fra veggen. Så ja, så lene deg bakover. Bra. Nå tar jeg deg sakte nedover. Ok, ja. Bra, bare lene deg bakover, ut med rumpa. Ok. Kjempefin, ut med rumpa. Flott. Kan du la beina stå litt, og så senke rumpa litt nedover. Så brei med beina, så har du god balanse. Sånn ja. Nydelig. Takk skal du ha. Nå er vi tilbake igjen i snøen. Ja, det var deilig det, men nå er det på tide med en liten pause. Ja, Rune, når vi er på tur så må vi jo ha med oss mat, men der er jeg litt mer utradisjonell enn den klassiske norske matpakka, så jeg har tatt med tapas. Ok. Da, siden jeg da er litt mer sånn, litt mer tilbake til tradisjonen, så skal jeg da spise lapp. Ja. Eller det som var lapp. Ja, den var blitt litt, det var lappeteppet. Ja, nettopp, ja. Ja. Men ja, det er tapasen min, altså. Ja. Så deilig. Og så her er det battery. Altså, grunnen til at jeg tok med energidrikk er at det krever ganske mye å komme seg opp en sånn vegg som det jeg har klart fra nå. Så da vil jeg bare få lov til å utbringe en skål. Skål. Ja, takk for det. Hvor lenge har du holdt med dette her? Jeg har holdt på med Hemsedal Fjellsport i Hemsedal, og jeg har holdt på i 10 år. Ja, ok. Ja. Men jeg har drevet med aktiviteter og friluftsliv før det år, før jeg kom til Hemsedal. Men hva er så mye at du så den akkurat her? Nei, det er litt blanding av at det er fine fjell og fin natur og sånt, og så har jeg familie her. Hvem vil du si, sånn som dette her passer for, skal man helst ha klatret litt før, eller? Nei, du trenger ikke ha klatret så mye før, men du må liksom være litt interessert, og litt, litt sprek, sånn at du liksom tør å ta i litt. Så alle som er i litt sånn normal fysisk form, og som har lyst til å prøve en utfordring, kan prøve dette. Ja, hva er det som gjør at isklatring er unikt i forhold til fjellklatring og sånne vegger som folk er vant til fra senter og sånt, og litt mer urbane strøk? Det er jo først, så er det jo ikke alle steder man har det. Altså, det er, man krever en stabil vinter og sånt å få det, og så er det som er fascinerende med isklatring, er jo alle formasjonene, altså alle søyler og kulene og alle typer ulik is som ikke man finner noe annet sted. Det da beveger seg i det terrenget. Noe annet sted enn i Norge, liksom? Ja, eller ja, noe annet sted enn akkurat der isen er, på en måte. Og så det kan variere fra stedet til Norge hvor unik den isen er og sånn? Ja, og den kan variere fra år til år. Altså, den isen som er her nå, den forsvinner jo til sommeren, og så er det ny is som kommer til neste år, så det er jo ikke sikkert den ser ut sånn som man gjorde. Nei. Da kan det også variere fra uke til uke, hvordan det ser ut. Men det heter jo fjellsport, men driver ikke bare med klatring. Kan du si litt om hvilke andre tilbud dere har, hvis isklatring ikke skal være det som faller mest i smak? Ja, det vi gjør mye om vinteren nå, vi driver mye aking mot skiheisen. Vi har 40 snowracere. Så vi driver mye med aking. Gode gamle Stiga som alle fikk til jul når du var små. Det er det gode gamle Stiga. Stiga XL, de aller største. Så vi har 40 sånne. Og så driver vi med toppturer og litt skredkurs og sånne ting om vinteren. Og så om sommeren så er det klatring og litt aktiviteter med kanoutleie og litt aktiviteter i et elva. Men toppturer, er det da man går fra asfalten og helt opp på toppen? Ja, det kan være det. Enten man går helt opp, eller så kjører vi også, kan vi også ha i heisen og kjøre utenom løperne i heisen oppi. Men topptur blir ikke da så bratt at man må begynne å klatre, skal man, eller er ikke de fjellene så bratt? Nei, ikke så bratt det, så du krysser deg oppover. Åja, sånn det. Ja, så du går med utstyr som du både kan gå med opp og kjøre ned med. Ja vel.
Nei, nei, men det er jo sikkert vi rekker det i dag, men hvor mange forsøk tror du? Altså, det går jo litt på hvor mye man tør selv også, ikke sant? Det er jo bare sånn at man kan ikke forvente å henge i veggen og at du skal liksom dra folk opp bare for at man skal få det et stilig bilde til Facebook. Altså, man må jo liksom ville ute litt selv også, ikke sant? Du må det, og du må tørre, og det er litt sånn, man tørre å henge i selen og tørre å ta i og bruke krefter. Ikke tenke at det blir høyere og høyere og lengre vekk fra bakken og sånt da. Ja, altså etter hvert når du har gjort noen ganger og stoler på å utstyre selen og høy og sånne ting, så glemmer du det greien der og kan konsentrere deg om å klatre. Åja, sånn ja. Så da blir det mye lettere å komme opp. Så hvis jeg nå prøver en gang til, så tror du at jeg kommer til å komme høyere enn det jeg gjorde sist da? Så. Ja, det tror jeg. Du kommer i hvert fall opp dit du var nå, tror jeg du okay. vil føles mye enklere, for du vet at selen holder alt. Ja, og som jeg tror jeg må tørre å hvile litt mer på selen, for nå ble det på dolde meg så ladder som mulig, for jeg trodde ikke at det... For jeg trodde at når jeg satt meg tilbake, så ville jeg falle, men det gjør ikke. For poenget er at man skal kunne sitte på selen, for liksom, liksom ikke at der oppe er like flatt og hardt som det der her nede, så det er jo... Nei, men nå har vi jo sittet her og snakket så lenge at vi får vel kanskje prøve en gang til. Ja, må vi ikke det? Jo, vi må nesten det. På min andre klatrerunde håper jeg at jeg kan komme litt lenger enn på første forsøk. Dessverre går ikke alt helt på skinner. Det sliter å være feste beina. Men med gode råd fra Rune ser det ut som jeg endelig får taket på det. Nå er det i hvert fall så høyt som jeg har i sted. Ja. Og høyere ble det. Nei, ja. Bare det at Norges eneste person som lider av kronisk latskap og kommer seg opp på sofaen og ut her, det ganske imponerende i seg. Veldig bra! Etter noen få meter til, ble det allikevel litt vanskeligere. Jeg skulle etter å gå høyere, jeg nå. Det gjør du akkurat som det. Hvis du vil høyere, så tror jeg du klarer det. Det er lettere klatring nå enn det du har vært over. Det er halve veggen over, halve veggen tror jeg du har klatret. Etter å ha klatret så langt, måtte jeg til slutt si meg fornøyd og få meg selv trygt ned igjen på flat jord. Jeg var vel omtrent oppover den som stikker ut der. Jeg klarte dobbeltsetet mitt da, det er helt utrolig. Og jeg skal faktisk innrømme, det var kjempegøy. Det var det. Hvordan synes du jeg klarte meg? Jeg synes du klarte det bra. Jo, det er helt andre ganger nå, da gikk det jo veldig bra. Du kom jo over dobbelt så langt som du gjorde første gangen. Ja. Du tørte liksom å prøve litt. Synes jeg det var veldig bra. En gang til så tror jeg du hadde gått på toppen. Jo, men godt jobba. Jo, takk. Nå tror jeg vi rusler nedover igjen. Ja, det tror jeg er på tide. Foten er nådd, ekspedisjonen er omme, og det er på tide å la dommen falle, og jeg skal selvfølgelig dømme til de tre standardkriteriene jeg alltid bruker, nemlig særpreg, wow-faktor og pris, og da begynner vi med særpreget. Dette er en ganske unik naturopplevelse. Det er bare deg og fjellet. Du må lage dine egne tak, så er du helt på deg selv, og derfor så velger jeg å gi deg en femmer. Når det gjelder wow-faktor, så må jeg si at det var ikke så tungt som jeg trodde, og det at jeg faktisk kom så høyt som jeg gjorde, gjør at jeg har lyst til å slå på stortrommet og skyte rett opp på en sekser når det gjelder wow-faktor. Hva prisen angår, så får du mest igjen for de 850 kronene du betaler, desto mye du er villig til å gi selv. Fordi at dette er en attraksjon du må jobbe for og få mest mulig igjen for. Og det er klart, 850 kroner kan virke dyrt hvis du kommer opp hit og ikke orker å klatre mer enn 1 meter opp i veggen. Men hvis du stålsetter deg og er villig til å jobbe for pengene, så får du også mer igjen for deg selv. Så på pris vil jeg nok ikke gå høyere enn en 3-er, kanskje 4-er. Vil jeg anbefale isklatring til andre? Ja, hvis de liker utfordring, hvis de liker å teste sin egen styrke, og hvis de synes det er spennende med natur- og friluftsliv, så selvfølgelig vil jeg anbefale det til andre. Nå har jeg nesten ikke ord for hva jeg føler. Ord blir fattig. Det der er det råeste jeg har gjort.